Hei, velkommen til Nordnett. I dag har vi besøk av Helge Leiro Baastad, CEO i Gjensidig Forsikring. Nå har vi nettopp hatt en gjennomgang av selskapet. Helge har gitt en gjennomgang av selskapet, og nå skal vi ha en oppfølgende Q&A-session. Mitt navn for øvrig Roger Berntsen. Og så vil jeg bare understreke at denne seansen her skal ikke oppfattes som noen investeringsråd, men målet å lære mer om Gjensidig Forsikring som selskap, og ikke minst forsikringsbransjen generelt. Og jeg eier selv aksje i Gjensidige. Ok, Helge, skal vi bare gå rett på? For meg som analytiker jeg opptatt av, på den ene siden, hvordan selskapene klarer å vokse, og det andre jo som profittmargin. Hvis vi går på det første først, altså, fra 2015-2016 så har det vært litt problemer med topplinjeveksten i, for Gjensidige. Og hva skyldes det? Har konkurransen blitt tøffere? Det går, altså det går litt i bølger. Vi har hatt fra 2016 og fram til, jeg vil si, ganske nylig, hatt en strukturell utfordring i det norske markedet knyttet til bilforsikring. På grunn av myndighetenes insentiver så har vi sett en veldig rask omdreining mot mer moderne biler, hybridbiler, elektriske biler. Og erfaringen vi fikk var jo at det var dyrere biler å reparere, først og fremst. Dyrere deler, mye mer teknologi i skjermer sammenlignet med eldre bilmodeller og så videre. Og så har vi også hatt den særnorske situasjonen hvor man kan kjøre i kollektivfelt og så videre. Mye av elektriske biler har blitt brukt til og fra by i rushtrafikk og så videre. Så rett og slett så kom vi, og jeg vil si hele markedet, litt bakpå når det gjelder bilforsikring i Norge. Det er en stor del av vår forretning, så vi måtte øke prisene, justere vilkårene og sørge for at den businessen ble mer lønnsom igjen. Og nå er vi back on track, og det er solid lønnsomhet. Og vi kombinerer nå god premieutvikling og volumutvikling i norske markedet. Dernest så vi også at vi hadde behov for å styrke lønnsomheten vår utenfor Norge. Og det vil si at vi vektet oss noe ned på næringsliv, vi måtte øke prisene, og da stopper veksten litt opp. Vi er også gjennom det viktigste der. Nå har vi positiv utvikling og vekst i alle segmenter. Så sånn sett så står vi litt annerledes til nå i forhold til forventet vekst og konkurransekraft fremover. Nettopp. Eller så kan vi jo i 2019 så meldte dere et strategisk samarbeid med Nordea. Og hva går det samarbeidet ut på? Kan du si noe om rasjonalet bak det? Ja, Gjensidige har drevet med bank siden 1991, og vår direkte bank i Gjensidige ble en del av Gjensidige Nord i 1999, og det ble igjen en del av DNB Nord i 2003. Og vi brøt med DNB Nord i 2005, og så startet vi vår egen bank og vårt eget livselskap igjen i 2006. Og det var først og fremst for å verne om våre forsikringskunder i Norge. For vi så at bankene i Norge, de hadde kombinasjon av bank og skadeforsikring, så vi så at vi har behov for å tilby større bredde for å sikre den viktigste delen av vår forretning, nemlig skadeforsikringsprivatkundene i Norge. Når det gjelder pensjon, jeg tar det også, så startet vi da et innskuddsselskap i 2006, da det ble obligatorisk tjenestepensjon. Det var akkurat det samme rasjonale. Det var for å verne og sikre våre næringslivskunder fra konkurranse fra bankene. Så vi etter mange år at banken vår var god, den var veldrevet, men den var ikke stor nok, og det var bare mot privatmarkedet. Og derfor så solgte vi den banken til Nordea i fjor, og så inngikk vi et distribusjonsarbeid både på privatmarkedet og på næringslivsmarkedet. Så flere av kundene våre nå får et bredere produkt- og tjenestetilbud gjennom det samarbeidet. Så langt har det fungert veldig godt. Og man trenger jo ikke eie kua for å selge melk. Nei, nettopp. Men det betyr at det er en mulig vekstdriver her i å endre litt tankegang på det med bank. Ja, altså vi er et skadekonsern med et lettbent pensjonsselskap i Norge, og det er det som er utgangspunktet vårt. Vi vil nok ikke starte noe bank igjen. Vi har et godt samarbeid med en stor og god bank som heter Nordea. Eller så vil jeg trekke tilbake det du sa jo du vektla jo det i presentasjonen. Gjensidig, altså historien til Gjensidig, den er enestående, altså han strekker seg over 200 år tilbake i tid. Så hvordan har dere kommet dit dere er i dag? Ja, altså, dette har vært
mange ildsjeler. På det meste så var det 260 små brandkasser rundt omkring I landet. Det var gjerne bygdenes ledende menn, og det var jo det I gamle dager. Nå det mye bedre mangfold, men de gikk sammen og sto hverandre bi I forhold til branner. Og sånn sett så dette tuftet på en veldig distribuert modell. Det tuftet på ildsjeler, kundenærhet. Så vårt DNA I dag, jeg tror det utrolig viktig å forstå historien, forstå kraften som ligger I historien. Og det går jo gjetord om våre medarbeidere som var på branntomta lenge før brandvesen og så videre. Så dette har noe med historie å gjøre. Og så vil jeg jo si at vi har evnet å transformere dette kundeide selskapet som fort kan bli kostnadstungt og ineffektivt og administrasjonsstyrt og så videre, til å bli et ganske lettbent, godt børsnotert selskap som har også bevist at vi evner å stå I det. Nå skal jeg gå over på, altså, jeg jo veldig opptatt av å lese årsrapporter, og så jeg jo opptatt av å se hvilke endringer som skjer I disse årsrapporterne fra år til år, men I alle fall når jeg leser Gjenside sin årsrapport, så det er noen begrep som går igjen der, og det hvor det fokus på merkevare, teknologi og ledelse, kompetanse og kultur, altså det viktige begrep. Men hvilke av disse begrepene her beskriver Gjenside best historisk, og eventuelt har det endret seg noe? Altså når vi snakker om merkevare, teknologi, ledelse, kompetanse, kultur. Nei, altså, historisk så det nok kompetanse og kultur. De har vært svært kompetente på skadeforsikringsvirksomheten. Altså vårt gamle livselskap, som nå en del av DNB, det var jo selvfølgelig superkompetente mennesker, men det var akademikere, matematikere, statistikere. Mens skadeselskapet, da jeg begynte I skadeselskapet I 1998, så hadde vi gjennomsnittlig lavere formalkompetanse enn samfunnet for øvrig. Med andre ord, folk begynte gjerne etter skolen og hadde et langt liv i gjensidige skade. Så det har dreid seg om kompetanse, kultur og kundeorientering. Den seneste tiden så vil jeg jo si at vi har satt ledelse ekstremt på dagsorden. For jeg tenker at over tid, det vi kan vinne på, det det samme som historisk, men det dreier seg om ledelse, det dreier seg om at vi selvfølgelig må digitalisere virksomheten og sørge for at kundene fra et selskap som vårt får akkurat de samme kundeopplevelsene som du får når du kjøper billetter og musikk og så videre. Det et begrep som heter liquid expectations, altså bruker du digitale løsninger på noen områder, så forventer du å få det på andre områder. Så de siste årene så har det dreid seg I stor grad om automatisering, digitalisering, og vi har hatt en voldsom endringsagenda, og I det så må du ha sterk fokus på ledelse. Kompetanse og kultur ligger I bånd. Mm. Vi startet jo innledningsvis med å ha fokus på topplinje eller på vekst. Nå jeg litt opptatt av å komme inn på det som går på profittmarginer, som til syvende og sist det viktigste for aksjonærene. Men før jeg stiller det spørsmålet, så vil jeg bare jeg antar at R&D viktig for dere, som det for mange andre selskaper, og da kommer jeg tilbake på R&D for dere. Det må jo være hvordan en kan kontinuerlig forbedre risikomodellet på den ene siden, og eventuelt hvor flinke dere til å utvikle nye forsikringsprodukter på den andre siden. Ja. Begrepet vitt. Det dreier seg om enormt mye fokus på kontinuerlig forbedring, utvikling, nye løsninger. Og så det klart at kall det innovasjon, det kan være inkrementell innovasjon, hvor du hele tiden videreutvikler innenfor noen gitte rammer. Og der vil jeg si at store deler av virksomheten vår skrudd opp I forhold til den tankegangen. Til neste år så det ikke godt nok det vi gjorde I fjor. Med andre ord, R&D jo ute I fingertuppene til de fleste. Når det gjelder mer radikal innovasjon, og rett og slett stikke hodet ut, gå helt nye veier, lage helt nye løsninger, basert på det faktum at vi har tilgang til nye data, vi kan bruke deregulerte modeller, hvor reguleringen utvikler seg, teknologien utvikler seg, og konsumentene utvikler seg, så kan man tenke at man kan sette helt nye tjeneste- og verdiforslag på lufta. Der har vi noen forsøk, men det gjenstår mye. For jeg tror I 2030-35
så vil det være mange nye løsninger fra forsikringsselskapene, også fra gjensidige. Jeg tror hvis jeg skal ta 20 år frem I tid for å ta et langt bilde, så vil det kanskje ikke være bilforsikring som det viktigste. Det det viktigste I dag. Jeg tror at mennesker, helse, det å leve, det å løse problemer for mennesker, kanskje blir viktigere. Man lever lengre. Staten vil ikke klare å gi de samme trygghetsløsningene til vår befolkning lengre frem I tid, sammenlignet med hva vi har nå. Og der skal gjensidige ta plass. Og vi jobber altså med en lang agenda også, og der det mer radikale innovasjon som diskuteres. Mm. Men det som går på selve å identifisere nye forsikringsprodukter og sånt, hvor mye der, ressurser legges I det? Nei, du kan si at det... Der det hele tiden dette med cyberrisk. Det kan være løsninger rundt miljø, rundt ansvarsområder som utvikler seg på næringslivssiden. Og så jeg også litt var på å bytte småpenger med kundene. Det, altså, du finner jo forsikringsprodukter for briller og småting og sånn. Så vi må bare passe på at det vi driver med, løser ekte problemer. Og det, så vi jobber med det og setter hele tiden små nye produkter og løsninger på lufta. Og så har jeg lyst til å si at det ikke bare risikoproduktet, men rundt risikoproduktet så utvikler vi tjenester alene og sammen med andre, slik at det fyller mer. Men så hvis vi skal prøve å summere opp dette som går på R&D, så det, jeg tror du også sa det i presentasjonen, altså dere har stadig mer tilgang på data, historiske data, og da betyr størrelse noe. Størrelse betyr noe helt opplagt. Lyst til å bare nevne et eksempel på R&D, da, selv om det kanskje oppleves som enkelt, men reiseforsikring. Du ute og reiser. I gamle dager så mistet du bagasjen din eller noe skjedde, og du skriver til forsikringsselskapet, og de skriver tilbake til deg, og du må dokumentere og vedlegge kvitteringer og det ene og andre. I dag har vi en app hvor du registrerer at noe har skjedd, og da har vi bygd opp algoritmer og systemer hvor du sjekker, det kunde? Har kunden flere dekninger hos oss? Har kunden en fornuftig og normal skadehistorikk slik at denne kunden en vanlig kunde? Og på 1,5 sekund har vi gjort opp skaden. Nettopp. Og det for meg R&D. Mm. Og da det basert på moderne teknologi, dataanvendelse og ekstremt gode kundeopplevelser. Altså, I alle fall, når jeg ser på regnskapene eller tolker de, så ser jeg at dere har vært ekstremt flinke til å beskytte og forbedre profittmarginen. Hva oppskriften verdt? Kostnadsfokus går aldri av mote. Det å aldri gi opp. Vi nå veldig kostnadseffektive I Norden, og vi ligger, jeg vil si de nordiske selskapene kanskje verdensledende hva gjelder kostnadseffektivitet, men det ikke slutt. Så det liksom stikkord nummer én. Mm. Og det betyr at vi har en kultur da, som hele tiden jobber med effektivitet, kostnadseffektivitet, digitalisering, automatisering. Det andre selvfølgelig at ikke vi må bli dårlige på det som virkelig kjernekompetansen, det å prise risiko rett. Og du var inne om det, vi får gradvis mer og mer data, vi kan bli mer og mer avanserte, og vi kan gjøre det presisjonsarbeidet bedre. Det de to viktigste elementene. Mm. Og så vil jeg trekke frem, altså det som jeg bet meg merke I år, det var denne retention rate, altså du mer salg, altså du mister ikke kunden heller, og den lojaliteten, den vel også litt, den betyr vel kanskje litt også? Ekstremt viktig. Ja. Og sånn sett ekstremt viktig. Og jeg var inne om det I presentasjonen min, det klart at når vi har en så glittrende hovedaksjonær som betaler ut sitt utbytte til våre kunder, så det med selvfølgelig å styrke lojaliteten. Trygg og Topp Danmark to andre forsikringsgiganter I Norden, mens Berkshire Hathaway det jo et av mine favorittselskap, en gigant I global sammenheng. Trygg, for eksempel, det en tøff motstander? Altså, du dvelte jo med konkurransesituasjonen I presentasjonen. Kan du prøve å gjenskape noe av av de momentene her? Ja, Trygg. Trygg har jo vår historie I Danmark. Mm. De eide en stiftelse også I Danmark, og de har et kundeutbytte, riktig nok litt annen modell, litt lavere nivåer, men Trygg en fantastisk spiller I det danske markedet. Og så har de ikke den samme posisjonen I Norge. Og vi jeg skal ikke bruke ordet fantastisk, vi en sterk spiller I Norge, og så har vi en mer utfordret posisjon utenfor Norge. Så vi er vel speilbilder av hverandre, og jeg tar konkurransen fra Trygg virkelig på alvor. Men
Vi har selvtillit I Norge I forhold til det vi gjør I Norge. Topp, det litt interessant historisk. Og da jeg 20 år tilbake I tid, de var best. De var klart bedre enn alle andre. Det ikke slik nå. Hvis du ser spillerne I Norden, så det vi presterer, det Trygg presterer, det IF presterer, det står seg minst like godt som topp I Danmark. Topp har valgt en annen strategi enn IF, oss og Trygg. De har sagt at vi I Danmark, og kun I Danmark. Og så har de operert med veldig, de har optimalisert kapitalen sin ekstremt, så det har vært veldig høy egenkapitalavkastning, og de har optimalisert I det danske markedet. Jeg stor respekt for topp, men jeg tror at det viktig at et selskap vokser I evighetens perspektiv, og når vi ser at det naturlig gode, lønnsomme vekstmuligheter I Norden, så det for meg naturlig at vi skal ha ambisjoner om å være I Norden. Eller så har jeg jo, siden jeg nevnte Berkshire I dette spørsmålet, og det jo en liten, et lite sidespor, for det ikke direkte samlingbart med Gjenside, men jeg har lyst til å trekke litt parallellen til at Berkshire, for de som kjenner det, Warren Buffett, altså de jo bygd rundt forsikringsmotoren sin, skadeforsikring og bilforsikring, ikke minst med et selskap som heter Geico. Hvis man ser på den, altså de har jo brukt den her floaten sin, som det kalles på fagspråket, til å ta betydelig aktivt eierskap I andre store selskaper. Og hvis du ser på det fra et analytisk ståsted, så har de klart å bygge en forretningsmodell som klarer å vokse med samme takt hvert år, og opprettholde marginen hvert år. Og da spørsmålet, hvorfor har ikke andre forsikringsgiganter rundt om I verden kopiert Berkshire sin? Warren Buffett og Berkshire jo en helt unik historie, og det klart at den tilliten som bygd opp gjennom Gud vet hvor mange år, den enorm. Vår historie akkurat lik, altså skadeforsikring, som jeg sa I stad, det jo slik at kundene regnskapsmessig betaler I forkant, og så står vi risikoen I 12 måneder. Og når man får inn penger I forkant, så plasseres det I finansmarkedene, slik at man, når man gjør opp kassa da, I løpet av et år, så det forsikringsveddemålet, det den ene inntektsstrømmen, og så det finansinntektene som den andre. I dag så finans en støtteoperasjon til forsikring. Vi plasserer pengene våre på en måte slik at det matcher skadeutbetalingene, så det asset liability matching, og vi har en begrenset andel inn I aksjer og mer risikofylte aktiva. Historisk så var det jo vårt selskap og de fleste selskapene høye rentenivåer. Man hadde en solid strøm av inntekter på finansområdet. Det var der man tjente penger, så tapte man på veddemålet. Og vi gjennom landet, da går vi langt tilbake I tid, vi var investert I lokale bedrifter, og vi har investert I andre finansselskaper og så videre. Så det Warren Buffett gjør, han har tillit, og de har fått det til, men jeg tror hvis forsikringsindustrien nå hadde begynt å ta bets inn I en rekke andre sektorer, så får du den debatten hvorvidt du selv vil investere I bilindustrien, eller om du vil investere via et forsikringsselskap som går I bilindustrien. Så det der diskusjonen kan du jo, og så vi har valgt å si at det vi skal være best på, det forsikring, og så finans et støtteoperasjon til forsikring. Mm. Og bare for å ta parallellene, så Gjensidige jo et utbytteselskap, altså det skal ikke være noe overskuddslikviditet over de bufferene. Nei, det også viktig, så vi skal levere høyt og stabilt og voksende utbytte, og da må hele vår strategi på finansområdet være tilpasset den overordnede ambisjonen. Du var inne på begrepet altså ledelse, og for det, kan du si noe om hva slags kompetanse innehar ledelsen i Gjensidige? Og da det jo å begynne med deg selvfølgelig, og famne denne brett. Ja, jeg siviløkonom, og før jeg kom til, nå har jeg vært I forsikring lenge, så nå kan jeg vel si at jeg forsikringsmann, men jeg var ikke det da jeg kom, 38 år gammel, da hadde jeg jobbet med merkevarer. Fast moving consumer goods I Orkla og Jordan. Lederne våre I dag, de har forsikringsbakgrunn. Det ingeniører og økonomer. De kvantitativt sterke. De kan regne. Jeg hadde en merkevare bakgrunn. Jeg hadde en ledelsesmessig bakgrunn, en bakgrunn på distribusjon.
mens det blir mer og mer komplekst, det blir mer og mer analytisk orientert, mer og mer fokus på teknologi. Så sånn sett så ser jeg at det blir flere og flere ingeniører som fyller plasser, og så ledelsen vår har litt ulik bakgrunn. Ser jeg noen av konkurrentene våre, så de veldig bevisst på at det skal være underwriting, spiss underwriting kompetanse, og det det kriteriet som skal for å komme inn i ledelsen. Der ikke vi. Vi ser at det viktig å ha litt mer mangfold på bakgrunnen. Betyr det at det ofte rekrutteres internt i Gjensidige? Er det lang ansiennitet? Ja. Jeg har en klar filosofi. Altså, så lenge vi driver med den kontinuerlig forbedring, litt bedre hver dag, forstå kulturen, ledelse viktig, så har jeg en filosofi som går på at lederne våre bør rotere. De bør forstå flere områder, fordi vi organisert i siloer, men vi jobber jo på tvers. Og da jeg opptatt at lederne våre har ulik erfaringsbakgrunn, slik at vi får den på tvers jobbingen til å bli så agil, effektiv og kompetent som mulig. Nå nærmer jeg slutten, jeg har et par spørsmål igjen, og så har jeg et nest siste spørsmål som jeg stiller alle som i studio her, og det at i nyere tid har det vært noen vanskelige perioder altså, som dere har lært spesielt mye av? Ja, helt nyere tid, så vil jeg jo si denne litt sånn merkelige, raske omdreininger på bilforsikring i Norge har vi lært mye av. Og det har utfordret oss i forhold til enda større agilitet, enda større handlekraft, og reagere raskere. Så der har vi lært mye. Vi definerte, vi har behov for å komme back on track, lønnsomhetsmessig. Og nå det noe som heter back on track 2, og vi tar den arbeidsmetodikken ut i organisasjonen. For det dreier seg jo om systemer og teknologi og tariffer og priser og distribusjon, og alle disse menneskene skal samhandle. Så jeg vil si, for å ta et sånt lavpraktisk eksempel, så har vi sett hvordan vi kan jobbe enda smartere og agilt sammen. Og hvis vi skal runde av her, og hvorfor Gjensidige en attraktiv investering? Har du 2-3 momenter som du vil fremheve? Eller en oppsummering? Unik og lønnsom og stabil posisjon i Norge, med understøttet av kundeutbyttemodell i Norge. Vekstpotensialet utenfor Norge. Svært gode, effektive og rasjonelle konkurrenter. Topp. Ok, Helge, da vi i mål. Da får jeg takke for at du kom i studio her og delte kunnskapen din med oss. Tusen hjertelig takk. Og for de av dere som ønsker å lære mer om Gjensidige, gå inn på selskapets hjemmeside, gjensidige.no. Selskapsaksjer handles for over på Oslo Børs under tickeren GJF. På gjensyn.